skolen. For velkledd velvære. Arbeidsklær skal selvsagt være slitesterke. Men de skal også være pene og velsydde. Horns arbeidsklær har god passform, er sydd av den kjente Dale Sandfordrill. Trubiskjorten med den velkjente trubiniserte snipp og den korrekte fasong er skjorten for hverdag og fest. Rikelig vidde gir behagelig bevegelsesfrihet, og et stoff som ikke krymper øker skjortenes levetid. Trubi Elite er skjorten som ikke trenger strykning. Horn for velkledd velvære.